Nils og Adam. Pen skrudd av Adam inn på B16. Paint med NR helt skam med 3, det gjør han også. Og Adam med en fenomenal runde på laget sitt. 4 kills. Bare det for Kingpin som kaster bort fordelene. Det ser jo ut som at de gjør det for Hellberg. Han får 3. Hellberg får kill nummer 4 i runda. Trigge noe pushing på en av spilleren. Det er et sinnssykt skudd av Sidon. Det er nesten synd han ikke clutcher og tar den gode der også.